Familier med minoritetsbakgrunn får sjeldnere tilbake barna sine fra barnevernet enn etnisk norske familier. Det viser en undersøkelse NRK har gjort av saker i barnevernsnemnda. For noen familier kan det ta år før de ser barna sine igjen. Barnerommet står tomt. I 4 år har foreldrene kjempet for å få sønnene hjem. Vi kan ikke lage noe plan. Vi kan ikke se hvordan det blir i fremtiden. Vi kan ikke gjøre noe. Vi har mistet hele håpet som vi hadde. Barnevernet hentet ut de to barna etter en anonym bekymringsmelding om vold. Retten har flere ganger slått fast at det ikke var grunn til å ta barna fra foreldrene. 4 år senere er bare én av brødrene kommet hjem. Foreldrene med bakgrunn fra Midtøsten er ikke alene. NRK har undersøkt over 2500 saker i barnevernsnemndene. Litt under 400 handler om tilbakeføring. Familier der minst én av foreldrene har en annen kultur- eller språkbakgrunn, får ja til gjenforening i bare 3 av 10 saker. Mer enn halvparten med norsk bakgrunn får ja. Bufdir er skeptisk til tallgrunnlaget, men sier vi trenger mer kunnskap. Det kan tenkes at barrierer når det gjelder språk og kultur spiller inn, og det kan ikke utelukkes at manglende mangfoldskompetanse i tjenestene er en faktor. Forsker Ellen Syrstad ser alvorlig på tallene. Hun mener språk, ulik barneoppdragelse og økonomiske utfordringer blir ekstra barrierer for minoritetsforeldre. Barnevernsarbeiderne ser ut til å mangle liksom gode verktøy for å jobbe med gjenforening, sånn at det kan være vanskelig for foreldrene å skape en situasjon hvor de kan få barna tilbake igjen. Moren venter fremdeles på minstegutten, for etter så mange år har han slått rot et annet sted, og det er vanskelig å flytte igjen. Barnevernet ønsker ikke å kommentere saken, men sier barnets beste veier tyngst.